den tränger till vila. Vad skall väl bringa den ro? Skall jag kun frykte och tvilen? Nej, jag på Jesus vill tro. Det eneste hopp som jag äger, det har jag och Jesus i dig. Jag bringes till ro, enkelt att tro att du döde på korset för mig. Ofte jag vandret bedrövet, skuffet, missmodig jag var. Golgata hopp jag behövet, det som all ufred borttar. Det eneste som jag äger, det har jag och Jesus i dig. Jag bringes till ro, enkelt att tro att du döde på korset för mig. Fullkommen lycka jag äger, fred i mitt hjärta jag bor. Troen på Golgata säger, bringer mig livslycka stor. Eneste hopp som jag äger, det har jag och Jesus i dig. Jag bringes till ro, enkelt att tro att du döde på korset för mig. Jag vandrar i dag, det är vad jag vet. I morgon kan jag vara hemma bak himmelens blå. Jag väntar och nå i hemmet, han lovat mig där. När resan är änt, han bud har mig sen, att jag skall möta ham där. I himmelens hall en gång jag skall alltid få vara ham när. Kära vän, han kallar dig än. Han väntar att du nu skall komma till korsets fot och där ta emot. Hemfrälsen han vant för dig där. När rejs
tusen har endt. Han bud har meg sendt, at jeg skal møte ham der. I himmelens hall, en gang jeg skal alltid få være ham nær. Du vandrer i dag, det hva du vet. I morgen kan du være fremme. Om rede du er, du møter ham der, lykkelig hjemme hos Gud. Når reisen endt, han bud har meg sendt, at jeg skal møte ham der. I himmelens hall, en gang jeg skal evig få møte ham der. Tema for teksten i dag, et tema som jeg for så vidt har valgt meg. Jeg kaller det for det salige bytte. Jeg skal lese noen ganske få vers bare ut av et avsnitt fra 1. Mosebok, kapittel 22. Jeg skal bare lese akkurat det, de to versene som er avslutningen på det. Det er når Abraham skulle offre sin sønn Isak. Jeg skal ikke lese den tildragelsen, men jeg skal lese den avslutningen fra vers 12 og til vers 14 i Jesu navn. Han sa, legg ikke hånd på gutten eller gjør ham noe, for nå vet jeg at du frykter Gud, siden du ikke sparte din sønn, din enbårne sønn, fra meg. Da løftet Abraham blikket og så, og se, bak ham var en vær som satt fast i krattet med hornene. Så gikk Abraham bort og tok væren, og han offret den som brennoffer i stedet for sin sønn. Abraham kalte dette stedet Herren ser seg ut. Til denne dag blir det sagt, på Herrens fjell skal det bli sørget for. Slik lyder Herrens ord. Herre Gud, dette var ordet ditt til oss. Helliger du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Vi vet at Abraham får beskjed når Sara har et alldeles utdødd morsliv, at han skal få en sønn. Abraham ler. Sara ler. Herren går i rette med dem, og de prøver å si, de lo ikke, men det er ikke så mye hjelp i når Herren har sett det. Og Herren, han ser alt. Han ser deg, han ser meg, han ser mitt og ditt hjerte, han ser mitt og ditt hjerteliv. Jeg hadde en gang en liten, liten, det er utrolig hvor mange filmer som blir kjørt i hodet på et menneske når du sover, og du drømmer. Jeg lo mange ganger da jeg var guttunge, for pappa nekta meg å gå på kino, og det har ikke jeg noe imot når jeg tenker tilbake på det. Det sparte meg sikkert for mye. Men jeg måtte le når jeg tenkte på hvor mange filmer jeg så i hodet mitt når jeg sov. For jeg har alltid hatt, jeg har et handicap som kalles for narkolepsi, altså det er en sovesyke, det gjør at drømmen kan til og med komme inn i våken tilstand, så jeg kan oppleve, se og høre ting. Så jeg kunne holdt mange vitnesbyrd på møter jeg om store opplevelser med Gud, hvis at jeg ville ljuge og bedra, sånn som, ja, jeg skal ikke si noe mer om det, men i alle fall, det er veldig lett å oppleve. Hodet ditt kan gjøre veldig mye rart med deg, og dermed så kan du få opplevelser som gjør at du åndeliggjør det, ikke sant? Men i alle fall, jeg hadde en drøm, og det var om etter at jeg hadde sett filmen om Al Capone.
Han slapp jo unna alt, ikke sant, for det meste. Han drepte jo og støpte de inn i asfalten og i brosteiner, eller i bro, sånne føtter på bruene. Han kjøpte opp viktige politi- og advokatkrefter, ikke sant? Han fikk fjernet bevismaterial. Det gikk ikke an å finne noen ting å ta han på. Han endte nå til slutt på et aldershjem etter det andre sted, som de fleste gjør, holdt jeg på å si. Jeg tenkte med det var da forargelig at det ikke skulle gå an å ta den mannen. Og så husker jeg tenkte med meg selv når jeg gikk og la meg, ja, men intet er skjult for Guds åsyn. Intet er skjult for han. Og så drømte jeg om natta at Al Capone døde og sto for Herrens åsyn. Og da var det ikke mye, slinger i valsen. Der sto alle han hadde drept. Der sto alle han hadde kjøpt opp, og de var avslørt og innstevnet. Der lå i haugevis alle papirene hans som han hadde fjernet av beviser. På bordet framfor dommeren, Herren selv, der lå alt av fysisk materiell. Og der sto alle mennesker som hadde latt seg kjøpe. Der sto alle mennesker han hadde stoppet munnen på ved mord. Men det var ikke det verste. Nei, vet du hva som var det verste for oss som lever i dataverdenen? Det var at Herren hadde på en måte en stor harddisk, der alle tankene og følelsene og alt lå, så han bare scrollet opp og ned, så fant han alt sammen. Hva han hadde tenkt, hva han hadde følt. Herren visste alt. Det var ikke en eneste ting som unngikk han. Og det skal du vite, du som er her i kveld, at du kan ikke skjule noe for Gud. Og en dag skal vi gjøre regnskap for han som vet alt. Det kan hende du blir sint på Gud, men det er han du skal møte. Han som du blir sint på. Det mange som synes at når de ser hvordan Gud behandler Israel, at Israel måtte på en måte vise oss andre hvor stor Guds vrede er mot synden. Hvor grusomt det er å falle i den fryktelige Guds hender, sier Paulus. Så er det mange som sier, jeg blir så sint på Gud. Ja, det er greit det, men det er han du skal møte. Det er han du skal svare for en dag. Det er han du skal stå framfor med hele ditt liv, og han vet absolutt hvert punkt, hvert prikk i ditt liv. Og mitt. Predikanten kommer ikke unna. Jeg blir ikke frelst for at jeg er predikant. Og på ingen måte. Da hadde det vært lett. Ta seg en utdannelse, lese noen bøker, gå 4 år eller 7 år på MF eller noe sånt, og så skulle jeg bli frelst. Å nei da. Det er ikke på den måten det skjer. Her møter vi en som kjenner Abraham. Han så at han lo. Men så ser vi hvordan Gud går fram. Gud han filer ofte ned til absolutt ingenting, og så begynner han helt derfra. Alle disse barnefødselene i Bibelen som er så spesielle. Sara, 90 år. Hvem kan tro at det går an? Intet er umulig for Gud. Hanna, hun gråt for de andre kvinnene, de lo av henne. Hun ba til Gud, og han ordnet saken. Så hun fikk en sønn, så hun fikk gi til Guds rikes arbeide, Samuel. Elisabeth, over 60 år, så langt de vet å regne ut, de som er flinke til sånt. Og til syvende og sist, det mest umulige av alt. For det første, en slekt som var som et rotskudd av tørr jord, den som er gartner, vet hva det betyr. Det er helt umulig at det skal komme noe ut av det. Det var altså Davids ætten. Kristus, han kom altså som et rotskudd av tørr jord i en kvinnekropp som ikke visste av mann. Helt utrolig. Men det skal vise oss dette. Gud formår alt. Nå hadde han altså på denne måten
Og for å markere hvordan hans vesen er, hvordan han steller med den enkelte, hvordan du også i ditt hjerte, når det er intet mer igjen av frelsesmuligheter for deg, da begynner han sitt verk. Da kan han skape av ingenting et nytt liv for deg. Det skal vi lære av slike tekster. Og så skal vi lære det, at Gud gav Abraham et løfte, og til dette løftet var det knyttet en sønn. Det var Isak, og han kom altså etter Guds målestokk og etter Guds vesen ut av intet. Når alle djevelens makter og åndeherren i himmelrommet lo, da sto løftesønnen der, ut av det store intet. Og Abraham var glad, han priste Gud. Nå var gutten blitt rimelig stor, og så får han plutselig en beskjed som er aldeles uforståelig. Du skal ta din sønn, du skal gå på Moria berg, og du skal offre han for meg. Og du, alle som er foreldre, besteforeldre, vet for en sorg det å miste et barn. Du kan kjenne det på deg. Jeg har ikke mistet noen barn, men jeg har en kollega i Indre Sjømannsmisjon. Han mistet en sønn på 17 år i kreft. Når jeg møtte ham på arbeidermøtet, så måtte jeg falle han om halsen. Jeg gråt. Jeg sa det. Stakkars deg, André, sa jeg. Jeg hadde vært knust, hadde det vært meg. Jeg hadde vært ødelagt. Og så fikk vi sørge sammen der, og så fikk vi dele noe av dette fader. Denne faderfølelsen, tenk om det hadde vært meg, og det var jo han, ikke sant? Og det var jo tungt, og det var jo fryktelig, men han visste heldigvis at sønnen var gått dit hvor Herren var. Det var godt å vite, tross alt. Hvordan måtte Abraham føle det? Men det er en ting som står i hodet på Abraham, og som jeg håper kan få lov å være med og bevare deg også, når noe vondt skjer. Guds løfter. Guds løfter. Ja, men kjære folk, det ser jo ut som han bryter alt. Det ser jo ut som Herren har brutt alt. Ja, det kan se ut i ditt liv også, som han har fjernet seg fullstendig. Du kan ikke se han mer. Du synes at det er mye av det du har lest i Bibelen, det stemmer ikke. Du synes at han holder ikke sine løfter. Han er ikke der som han sa han skulle være. Han handler ikke med deg slik du tenkte at han ville gjøre det. Det var så vondt, det var så tungt, det var så vanskelig alt. Hvor var Gud? Abraham holder fast på en ting. Gud kan, og det står i Hebrevet, hvis du vet hvor det står, Gud kan vekke min sønn opp igjen. For en ting holdt han fast ved. Gud kom til å holde sine løfter. Gud var trofast. Så mye hadde han sett i vandringen med Gud. At når han fikk denne overraskende beskjeden, så tenker han så likevel, Gud kan. Gud kan vekke han opp igjen fra det døde. Og så vet vi det? Nå ligger Isak på offeralteret. Han løfter sin kniv. Han skal til å utføre Guds vilje. Da kom det et vidunderlig rop. Et veldig rop. For du skal vite en ting. Selv om Isak er en profeti om Jesus, det er han, så er han også et syndig menneske. Og et syndig menneske er av fødselen, av unnfangelsen under Guds dom. Under Guds vrede. Vi er vreden av naturen, vredens barn, sier Bibelen. Min mor har unnfanget meg i synd, sier David. Ikke fordi at hun drev hor, for da hadde hun vært steina for lenge siden i den kulturen og med den lovgivningen som var da. Men han var altså, det kan ikke komme, står det i salmene som tolkning på den teksten, det kan ikke komme en ren av en uren. Derfor så måtte det skje et stort under. Gud måtte bli menneske. Han måtte komme inn i denne verden. Inn i ditt sted, inn i menneskeslekten, på guddommelig vis. Og slik at synden kunne beseires. Isak, han var under dommen. Kniven er dommens tegn. Så skjer det noe himmelropende vidunderlig.
evangeliet blir ropt ut over Isaks stilling. Stans! Og kniven stanset. Gjør ham ikke noe. Er dette for noe? Det er Gud som er trofast mot sitt løfte. Det er Gud som roper ut sitt løftesord. Og så står det så fint her, Abraham snur seg, og han ser enhver. Og du vet, etter forskriften i det gamle testamentet, så skulle det være et lyteløst lam, et perfekt lam altså. Et lam uten plett og lyte, med et blod som var fullkomment. Det skulle sone synden. Nå ser han et slikt værlam som sto ned i kjerret, og han gikk ned, og det står i denne teksten så beskrivende. Han offret det i stedet, du må merke det ordet, i stedet for sin sønn. Hvordan ble Isak frelst? Ved en stedfortredende gjerning, ved et stedfortredende offer, ved et stedfortredende blod ble han frelst. Etter Guds forsyn og etter Guds vilje, så ble han frelst slik. Det er veldig. Ja, vi makter ikke fatte det at det skulle gjelde meg. Jeg som ser på meg selv, jeg har da reist i 40 år. Jeg har da kalt meg en kristen enda lenger. Men jeg vet, jeg kan ikke finne i mitt eget liv noe som Gud skulle kunne bruke til å frelse meg. Jeg kan da ikke finne noe i mitt eget liv som Gud skulle kunne legge til grunn for at han skulle få tilbake sin rettferdighet, at han skulle bli tilfredsstilt, at hans lov i mitt liv, ved mine evner og krefter, ved mitt sinn og hjertelag skulle bli helt og fullt oppfylt, så det ikke var plett eller lyte eller noen feil eller mangel ved det som jeg ga Gud. Det finnes ikke. Det finnes ikke den dag i dag i mitt liv, enda så lenge jeg har vært frelst. Du kan vite det, du som er liten. Du som gjerne vil tro på Jesus og som skulle ønske at det var lettere å være snill og god. Nei, du må ha en stedfortreder. Du må ha en som er helt og fullt rettferdig. Du må vite om en som har tatt alt på seg, og som gir deg i gave det som han er. Det var det som skjedde her, på dette alteret. Nå skal vi forlate Isak, og nå skal vi forlate Abraham, og så skal vi gå 1800 år minst fram i tid. Du vet at på veien opp der til dette berget, der bar Isak veden, og Abraham bar ilden. Isak spør jo, ikke sant, her er veden og her er ilden, men hvor er lammet? Men 1800 år senere, så går der enda en far og en sønn opp på et berg, Golgata. Faren bærer fremdeles ilden i form av sin veldige vrede over synden, men også i form av sin glødende kjærlighet til synderen. Sønnen bærer veden på sine skuldre i form av et kors. Det er Gud Fader og hans evige sønn Jesus Kristus som går denne vandringen opp på denne høyden, opp på dette berget, der det blir sørget for, der du blir tatt vare på, der din sak blir ordnet. Han går opp der, og det finnes ikke noe vei tilbake denne gangen, det finnes ikke noe lam, for sønnen er lammet. Jesus er Guds lam som bærer din og min synd. Han bærer dem bort, bort fra Guds åsyn. Han beseirer den, står det på korset. Den blir utvisket som en tåke der. Det blir skrevet en fredspakt i ditt navn der. Men inne i fengselet, litt bortafor, der sitter Barabbas. Det har skjedd noe underlig der
i Pilate i går. Israels folk ropte, korsfest, korsfest. Men Pilatus sier, ja, men i dag er det jo den dagen da jeg kan gi en fange fri. Hvem skal jeg gi fri? Barabbas eller Jesus fra Nazaret? Og folket roper på nytt, gi oss Barabbas fri, gi oss Barabbas fri. Hva skal jeg så gjøre med Jesus fra Nazaret? Korsfest, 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 korsfest. Å, jeg kan kjenne gåsehuden når jeg hører det ropet for meg fra folket, hvor de roper. Det er mange som tror at Pilatus overgav Jesus til korset. Men det er ikke sant. Det var det Gud som gjorde. Det var Gud som frifant Isak på alteret. Og det var Gud som dømte Jesus til kors og død. Jesus sier det når Pilatus sier, vet du ikke at jeg har makt til å gi deg fri? Kan du ikke si noe som kan hjelpe meg? Jeg har makt til å gi deg fri. Du har ikke makt til noen ting, sier Jesus, om ikke det var gitt deg fra oven. Det var ikke folket som ga Barabbas fri. Det var Gud i himmelen som ga deg og meg og alle barabbaser og syndere fri. Fordi han dømte sin egen sønn i ditt sted. Jeg kan tenke meg i disse gamle fengslene på den tiden, så mange tusen år siden, over 2000 år siden, mørkt, ikke en glugge omtrent. Der sitter han og venter på den visse død. Han skal henges på ett av de tre korsene som står på Golgata, og som er reist der. Han blir hentet. Det må være en fryktelig situasjon. Jeg kan høre for meg lenkene hvor de rasler, hvor loddene henger fast ved føttene hans, hvor han sleper seg frem, ut i lyset, og ut i det lyset som han ikke hadde sett på, kanskje på månedsvis, og det måtte svi og stikke i øynene. Men etter hvert som han opplever at lenkene blir løst, og han får gnidd seg i øynene, og han begynner å greie å se, så ser han noe underlig. Der er ikke noe ledig kors på Golgata. Det henger en på hans kors. En som hang der i stedet for ham. Det er din og min stilling hvis du tror på Jesus. Ja, det er din stilling om du er her i kveld, i formiddag, som ikke tror på Jesus. Han hang der for deg. La ikke det være forgjeves, kjære venn. For det skjedde et salig bytte på Golgata. Jeg og du, vi skulle vært straffet. Vi skulle fått unngjelde. For vår synd, for vår Guds fiendskap, for vår motstand mot Jesus. For all den hån og spott du nok har kjent i ditt hjerte mer enn en gang, når kameratflokken har trigget deg såpass at du synes du må istemme en spottesang, en sang om hvor dumt det er, en vitnesbyrd, en utsagn om at du tror noe i grunn ikke så mye på det. Jeg har selv vært med på det. Jeg har vært med på å stå på skolen og motsi det mor og far trodde på, og holde med de alle sammen. Det er dumt dette med kristendommen. Det er dumt dette med Jesus. Det kan ikke stemme. Men inni meg så skrek det løgner, fiende, synder. Gud skal en dag snakke ut med deg. Ja, måtte han få snakke ut med deg nå. Måtte han få tale ut med deg nå, måtte han få fortelle deg nå at du har bruk for den stedfortrederen som henger på ditt kors. For det er et kors som er ditt. Det kommer en oppgjørsdag. Det kommer en dag da du skal svare for alt, for hvert et bud du har brutt, for hver en urettferdighet som blir avslørt i møte med Guds vilje og Guds hellighet. Nå skal du svare. Men du skal vite, det er en som hang på ditt kors. Det er en som har svart for deg. Det er en som hang der i stedet for deg. Tenk på det når du går hjem i formiddag. Tenk på det når, hver gang du undres hvordan det skal gå, så lite snill og grei som du er hjemme, så sjelden som du orker å ta oppvasken, eller mor er trøtt og sliten og elendig.
Hver en gang du har skjelt ut din sønn og datter, så det skammelig, og så du må svi. Jeg kan love deg, du som ung far og mor her i dag, det skal komme en dag for deg. Det skal svi skikkelig i samvittigheten, hva du en gang har sagt. Jeg har prøvd det. Jeg tror ikke jeg så mye annerledes enn andre fedre og mødre, men en dag, da kommer den dagen da du må tenke, å, at jeg kunne være så ugudelig, så slem, at jeg kunne si sånt, at jeg kunne være så sint. Alt skal svares for, alt skal gjøres opp en dag. Men han har tatt det på seg. Han har en rettferdighet, en renhet, en hellighet, et hjertelag, et sinnelag, som skal tale din sak på den siste store dag, slik er det tenkt fra den evige Gud. Der er sendt et rop ut over ditt og mitt hode, gjør dem ikke noe. Rør dem ikke. De mine. Jeg har tatt deres sak på meg. På dette fjell skal det ordnes opp. På Golgata ble det ordnet opp i din sak. Min gamle gjeld var stor, og større gjeld jeg fikk, fordi jeg stadig syndet. Men med min gjeld jeg gikk, og så husker jeg ikke resten av den sangen, men koret er slik, ja, en dag, at jeg hos Jesus Kristus ordnet denne sak. Han min regning på meg tok, skrev betalt i livets bok. Ja, min regning fikk jeg gjøre opp en dag. Er det slik for deg? Jeg håper det. Herre Jesus Kristus, vil du åpenbare sannheten for oss, så vi kan juble og prise deg for frelsen, full og fri. Amen. Han ville løs
alle syndens bånd. Grepet da jeg blir, alt til ham jeg gir. Han, mitt liv, mitt alt skal ha. Stille kneler jeg ved korset. Takk, å kjære Gud, for Golgata.